I denne videoen skal vi gå gjennom areal av figurer med ulike benevninger. Noen ganger kan det være brukt ulike benevninger når noe har blitt målt. Et eksempel på dette er at en veistrekning kan for eksempel være 2 kilometer lang, og i Norge har en kjørebane vanligvis en bredde på 3,5 meter, og i dette tilfellet sier vi at veiskulderen teller med her. Da vil kanskje da kjørebanen ha denne type form. Vi får oppgitt at lengden er 2 kilometer, og at en kjørebane er 3,5 meter. For å få hele bredden, så må vi jo da legge sammen kjørebanene. 3,5 meter pluss 3,5 meter blir 7 meter. Og en typisk oppgave vil kanskje være at du skal regne ut arealet av denne veistrekningen. Som vi da kan se, så har vi jo lengden som er oppgitt i kilometer, og bredden som er oppgitt i meter. For å løse denne oppgaven, må vi gjøre om en av lengdene til den andre, slik at vi kan legge de sammen. Når jeg skal gjøre dette, velger jeg å gjøre om 2 kilometer til meter, ettersom da slipper jeg å komme med da 0, et eller annet i da kilometer. Så det er mye lettere å gjøre om til meter i dette tilfellet, for da slipper jeg å gjøre om da i forhold til komma. Og når jeg da skal gjøre om da 2 kilometer til meter, tar jeg i bruk da tabellen vi har tidligere vært gjennom, når vi da har omgjøring med enheten lengde. Vi får oppgitt at vi har 2 kilometer, så jeg setter da 2-tallet inn under kilometer, og fyller på med nuller bortover til helt ennå meteren. Som vi kan se, så er 2 kilometer 2000 meter. Vi hadde egentlig ikke trengt tabellen for å finne ut dette, ettersom vi kan egentlig bare si 2 kilometer og bytte ut kilo med det det egentlig betyr, fordi kilo betyr jo 1000, og vi kan jo også si 2 kilometer, eller bare 2000 meter. Så når vi da har gjort om 2 kilometer til 2000 meter, ser da oppgaven mer slik ut. Lengden 2000 meter, og bredden fortsatt 7 meter. Nå har vi da benevningene som er helt like. Og vi ser at veibanen har en form som en rektangel, og vi kan bruke derfor formelen for areal av rektangel som vi da har tidligere vært gjennom. Som da er areal er lik grunnlinje ganger høyde, eller også da areal er lik lengde ganger bredde. Vi skriver opp et av alternativene. I dette tilfellet så kan vi si at grunnlinja, det er jo da 2000 meter, og vi kan se at høyden er 7 meter. Areal er lik 2000 meter ganger 7 meter. Vi tar da 2000 ganger 7. Det blir da 14.000, og så tar vi meter ganger meter og får meter i annen, altså får vi da svaret at arealet av denne veibanen er 14.000 kvadratmeter. Dette er slik vi da må gjøre for å løse en oppgave som inneholder ulike benevninger. Min oppgave til deg nå er at du skal A. regne ut arealet av trekanten under, og B. regne ut arealet av rektangelet. Her må du huske å gjøre om til riktig enhet. Men husk at du kan både i trekanten gjøre om til desimeter eller centimeter, noe du også kan velge å gjøre i rektangelet. Du må bare velge hvilken vei du skal gå, en av de. Lykke til når du nå skal løse disse oppgavene.